Hei alle sammen. Velkommen til webinar og Beam Partner Academy for hostere. Mitt navn er Jørn. Jeg er løsningsrådgiver i Comax. Jeg er en del av Beam-teamet her. Comax er en verdiøkende distributør på Beam. Vi jobber sammen med Beam, og vi jobber tett sammen med våre partnere for å kunne tilby riktige og gode løsninger. Vi bistår med løsning og lisensrådgivning og egenutviklede portaler for lisensrapportering. Vi har fått med oss Magnus i dag, Magnus fra Beam. Han er systems engineer. Han skal ta oss igjennom Beam Availability Suite og Beam Service Provider Console. Det vil være mulig å stille spørsmål underveis. Da er det en chat-funksjon, og de spørsmålene besvarer vi på slutten. Da er det satt av tid til en Q&A der. Så da gir jeg ordet over til deg, Magnus. Ja, takk for det, Jørn. Takk, mitt navn er Magnus Kjøten. Jeg er systemingeniør i Beam, jobber teknisk i hele Norge. Og ser frem til å gå gjennom veldig spennende ting med dere i dag. Veldig hyggelig at så mange har meldt seg på og deltar. Litt om praktisk. Dere er muta. Og benytt chatten for spørsmål. Og så blir det opptak. Blir ikke det igjen? Og så det blir det. Deler vi også. Og så deler vi PowerPointen, en PDF-versjon av PowerPointen i etterkant. Her ser dere agendaen for i dag. Og vi har først bare si noen tall om Beam som helhet. For de som kanskje ikke kjenner det oss så godt, eller kanskje en stund siden vi har sett og webinar eller sett en presentasjon fra oss. Så vi har hovedkontor i Sveits. Vi er nylig litt kjøpt opp av et amerikansk selskap, så vi har amerikanske eiere nå. Vi er markedsleder i Europa og i Norge, og markedsledende da, i USA og Asia. Så har vi en NPS-score. Det står for, NPS står for Net Promoter Score. Den er på 75 poeng. Den går opp til 100 og minus 100. Og den er vi veldig stolt av. Den scoren er ca. 3-4 ganger høyere enn de som vi ofte sammenligner oss med i markedet. Denne scoren går på hvor godt kunne våre like vårt produkter over tid, hvor fornøyd de er med support, hvor høyt sannsynlig de vil anbefale vårt produkter til andre. Og her er jo Gartner-kvadranten for i år. Nå ser du Beam er en klar leder i markedet for databeskyttelse, på fint norsk, og øker dette forslaget her hvert år. Da. Her har jo det vi kaller stacken vår i Beam, og også økosystemet. Vi gir organisasjoner, partnere, og kundene våre mulighet til å beskytte og forbedre virtuelle plattformer, fysiske plattformer, software as a service og skyplattformer. Og så er det jo imellom der backup and replication som er på en måte kjernefokuset vårt. Og så er det monitorering, analyse og rapportering. Som vi gjør mye rundt, i form av Win One og Management Back for System Center Operations Manager og så videre.
Og så har vi blant annet et eget disaster recovery produkt som heter Veeam Availability Orchestrator. Og så har vi jo et veldig tett samarbeid med hele økosystemet. Det vil si alle skyleverandørene som det har vært å snakke om, og det som nevner her at vi jobber også tett med Google Cloud nå, i tillegg til logoen under Cloud der som er der nå. Og når det gjelder hardware-leverandører, så støtter vi så også de fleste. For å nevne Dell for eksempel, så har vi veldig tett samarbeid med alt fra data-dedet appliances til hyllevareservere, til lagringsservere, og så videre, og så videre. Da er det et approach som de har alltid hatt, ofte litt av samme approach som VMware har hatt, det å være software-agnostisk, og også sky-agnostisk da, de siste årene. Men vi ønsker jo å gi et posesekk ved at vi gir et tett samarbeid med hardware-leverandører, for å få på en måte best av begge verdener. Så før jeg går igjennom nyhetene i Veeam Backup Replication, tenkte jeg å gi en liten intro til Veeam Backup Replication og de viktigste funksjonene der, spesielt for partner og service-providere. Veeam Backup Replication og generelt de fleste andre Veeam-løsningene kan blant annet kjøres rett i Azure, fra Azure, og er tett integrert med Microsoft Azure Marketplace. Så jeg anbefaler å gå inn der og titte på de forskjellige løsningene vi har der. Og det er viktig å merke seg at med Veeam så kan vi kjøre løsningen akkurat der hvor kunden og partneren føler det riktig for dem. Så om du ønsker å kjøre det i skyen, eller om du ønsker å bygge det i et eget datasenter, bygge en privat sky, ha det on-prem, så er det helt opp til deg. Så jeg nevnte en del, for eksempel. Da har vi hatt veldig stor suksess med å levere løsninger med for eksempel Dell PowerEdge løsninger. Setter vi jo blant annet Windows 3 FS-filsystemet med en veldig god og løsning som er rimelig, har veldig god performance og er kraftig og gir full funksjonsnivå da. Litt videre inn på disse storage-integrasjonene våre. Vi har jo backup til forskjellige lagringssystemer. Vi har jo store muligheter å integrere oss med det, med data-dedet appliances, Dell Data Domain for eksempel. Men vi har også veldig tette integrasjoner med SAN. Så det betyr at vi kan koble oss direkte via Fiber Channel for eksempel, rett på SAN-ene, og kan gjøre veldig mye deretter. Så der kan vi orkestrere snapshots, storage snapshots. Vi kan overføre data som sagt direkte fra SAN-ene på en veldig rask måte, og også restore direkte til SAN-ene, uten å påvirke VM-miljøet, og uten å påvirke produksjonsnettverket. Så alt av load går på lagringsnettverket. Jeg har også et utsnitt av integrasjonene våre med de store storage-leverandørene ute. Det er også flere enn det som er til og med på denne lista her. Så som regel, uansett hvilken type SAN eller NAS eller lagringsløsning du har, så kan Veeam integrere seg med og fungere veldig godt sammen med det. Det er sånn med databeskyttelse at lagring er en veldig viktig bit av det, og det å kunne få god performance, det å kunne få en driftsikker
løsning jo selvfølgelig ofte det viktigste. Litt om de viktigste funksjonene har vi tatt ut i Backlog Application. Har vi tatt ut et lite utsnitt, spesielt rundt funksjoner for partner og serviceprovider, som det viktig å få med seg. Secure Restore en løsning som gjør det mulig å skanne for malware og virus før du gjenoppretter data tilbake i produksjon. Om dagen så er det jo veldig høyt aktivitet rundt hackere og folk som har ondsinnede intensjoner. Og vi ser jo det som en softwareleverandør som leverer databeskyttelse, er jo vi på en måte litt i skyttegraven og ser mange organisasjoner bli angrepet. Det vi ser, jeg ser, er det at disse hackerne ofte går etter backup-løsningen først. Og da gjelder det å ha en backup-løsning som beskytter deg ekstra og ikke er mulig å bli påvirket av et angrep. Og en av disse tingene er Security Store, som gjør det mulig på en måte å skanne backup som er tatt med oppdaterte antivirusdefinisjoner, slik at du kan finne eventuelt potensielle angrep som allerede er i latent i organisasjonen før det for sent. Shared backup er også veldig viktig med tanke på sikkerhetsaspektet. Shared backup er en intelligent backup-jobb. En backup-jobb er en jobb som henter ut backup-data jevnlig og lager det på lagring for å sikre det. Men Shared Backup er en intelligent backup-jobb som tester backupen jevnlig, ikke bare på virtuelt nivå og på nettverk, og tar data consistency check om backupen er på stand, men også på applikasjonsnivå. Jeg kan teste tredjepartsapplikasjoner, teste domenekontroller, SQL, Oracle og så videre og så videre. Da vet du at når du gjør gjenoppretting, så vil applikasjonen fungere. Og ikke minst, det å kunne se hvor lang tid det tar å gjøre gjenoppretting er spesielt viktig. Hvis du gjør en endring i infrastrukturen, og så har du sett på at det er en viss tid du tar å gjennomføre disse applikasjonene, kan den tiden endre seg, og da er det viktig å få rapporter på det jevnlig, du ser slike endringer. Vi har jo veldig, veldig tett integrasjon med VMware, også med Hyper-V og Nutanix. I VMware så har vi integrert oss med Tags, som gjør det mulig å sette SLA-baserte policy, slik at for eksempel nye VM-er som opprettet automatisk blir tatt backup av. Her er det også mange muligheter til å automatisere dette her videre med andre VM-er-verktøy. Automasjon er også veldig viktig i VM generelt. Her i backup application så har du selvfølgelig PowerShell commandlet for alt du kan gjøre i konsolen og mer enn det i PowerShell. Du har RESTful API som gjør det mulig å integrere med de fleste overvåkingsløsninger, for eksempel autopasjonsløsninger du måtte ha eller planlegge det og bruke det i fremtiden eventuelt. Og så litt når jeg er litt ned på rundt det vi gjør direkte for serviceprovidere. Er blant annet en veldig viktig funksjon som heter Vim Cloud Connect Replication. Så Cloud Connect er jo service provider teknologien vår. Og med Vim Cloud Connect Replication kan du gi kundene
disaster recovery muligheter hvis uhellet er ute. Da kan kunder automatisk få VM-en sin replikert over i en disaster eller planlagt migrering over til service provider. På den måten fortsette å ha produksjonen oppe. Og klienter kan automatisk bli koblet til til service provider og fortsette så til uten at noe har skjedd. Så det kommer jeg litt inn på senere. Kom gjerne med noen spørsmål rundt det. Da. Så litt nyheter i Veeam Backup Application. Det er jo ikke en så stor nyhet lenger. Vi kom med Veeam Availability Suite i april med over 100 nye funksjoner og forbedringer. De tre store forbedringene var NAS backup, så vi har kun tatt backup til NAS før i form av ja, Synology, QNAP, Enterprise NAS, sånn som Isilon, eller Isilon for eksempel. Men nå kan vi også ta backup av network attached storage i form av også fileservere og så videre. Så det er en veldig kraftig løsning. Da kommer vi inn på om litt. Incident recovery, for de som har brukt Veeam en stund, kjenner jo incident recovery. Det er den preferente måten å gjenopprette VM-er på. Og vi har skrevet om motoren i bakhånd på den. Det er på en måte en 2.0-versjon nå, som gir reaksjon til utrustningsforbedringer og nye muligheter til å blant annet gjøre restart fra forskjellige typer hypervisere til VM-er, og også fra fysiske servere til VM-er. Jeg har pratet om sikkerhet i dag. Det kommer jeg til å prate mer om. Det er veldig viktig. Vi kommer også med det vi kaller immutable backups, og som vi kaller 100% ransomware proof backups. Da. Det kan vi også tilbake inn til. Og det er selvfølgelig en bunch av andre features, master for Linux, og så videre og så videre. NAS backup. Tradisjonelt så har man jo tatt backup av, for eksempel hvis man tar backup av en fileserver, med noen terabyte med data, så man tatt snapshot av hele den VM-en. Men nå kan du bruke en egen NAS backup-funksjonalitet i Veeam for å hente ned disse dataene. Og så kan du ta backup av VM-en på samme måte fra før, på C-disken, så snapshot den, og så ekskluderer du bort for eksempel D- eller E-disken, som selve fileskjermen ligger på. Dette er en helt ny måte å gjøre NAS backup på. Vi bruker change file tracking. Det vil si at vi lager et metadata-bibliotek over alle filer og alle endringer, separert fra selve NAS-lagringen. På den måten kan vi hele tiden holde øye med hva som endret, og veldig effektivt få muligheter sånn som å rulle tilbake til share, raskt ta backup og raskt gjøre restore tilbake fra produksjon direkte fra backup. Da. Og vi er veldig snapshot-vennlig. Det betyr at vi kan benytte oss av changelog tracking blant annet for fileservere. Vi kan integrere oss med enkelte hardware-leverandører. Kommer også med mye mer funksjonalitet der innen ikke lang tid. Altså ny funksjonalitet. Og vi kan også selvfølgelig ta backup av låste filer og filer i bruk. Da. Incident VM recovery kan nå rett og slett ta og gjøre restore og gjenoppretting. Til og med fra Azure og AWS.
Vi kan ta research fra fiskeservere til vendor og fra forskjellige andre typer hypervisor, sånn som Hyper-V for eksempel. Og også vi har også sett i test hos kunder at selve instant VM-recovery-prosessen kan ta opp til 5 ganger raskere, opp til 5 ganger raskere nå med den nye motoren i bakhånden. Så det håper jeg for de som har VM fra før, at de har oppgradert i versjon 10 og testet den nye instant VM-recovery-motoren. Immutable backup, ransomware backup, det går jo på det å kunne beskytte dataene. Selv når du har et hackerangrep inni organisasjonen, og ikke minst en som kanskje ofte er en enda større trussel, det kan være mest, eller i hvert fall ofte være en enda farligere trussel, er jo malicious insiders, som heter på fint norsk. Og det går rett og slett på det at hvis du har fulle rettigheter til domeneadmin, for eksempel, til hele backup-løsningen, til hele ditt eget miljø, så spiller det ikke noen rolle om du har lagret dataen på en annen lokasjon. Da er det veldig, ofte veldig enkelt å kryptere disse dataene og slette disse backup-dataene igjen, som ofte er første liksom hacker og malicious insiders kanskje går etter det. Og deretter så må vi på en måte gjøre noe mer. Der har jo tape vært et veldig godt alternativ lenge. Tape lager jo dataene et offline media og legger det i en safe, for eksempel. Har kanskje en eller annen dør som henter litt for deg og lager litt for deg på et sikkert område, et brandsikkert sikkert sted. Men dette her er jo mye av en person som dette her innebærer med tape ofte. Og sammen med det vi kaller Veeam Scale-Out Backup Repository og Veeam Capacity Tier, som er en del av Veeam Scale-Out Backup Repository, som man ser her, så kan du først og fremst konsolidere flere forskjellige typer backup-lagringer i form av vanlig serverlagring, NAS eller en dedicated appliance i form av for eksempel Dell Data Domain, Dell MC Data Domain, og ha backup-jobber som går til samme repository. Men så kan vi ta oss og utvide dette her med capacity tier, og da setter vi objektlagring, og flere av disse objektlagrings punktene, som i form av S3 kompatible Amazon S3, Microsoft Azure Blob Storage og så videre, så har vi også mulighet til å sette det immutable. Det betyr at selv om du har fulle rettigheter til å logge inn på AWS eller på Azure eller inn på lagringssystemet, så kan du fortsatt ikke slette dataene. Du må vente til en viss tid før det kan slettes. Da må du eventuelt fysisk ødelegge hardware-løsningen. Og da begynner man å kunne erstatte det med tape, da. Og her ser du disse flyttige mediene som er på en måte ransomware, man kaller det ransomware-proof i dag. Det er jo ofte det beste er å tape media, taping drives og immutable backups. Men det som jeg også nevner er at Veeam Cloud Connect Backups har også dette Ultra Resilient Backup-mulighetene. Det betyr at som en Veeam Service Provider, så kan du gi kundene ransomware-proof backup. Det vil si at selv om kunden har fått et fullt angrep, og de har blitt hacket og har alle sine data kryptert, så må også hackeren eventuelt også hacket service provideren. Komme seg inn der og også
som er ofte, og kommer der også kryptert og slipper backup der. Og det er ofte veldig litt sannsynlig, for det er jo et helt eget domene, helt andre administratorer, og så videre og så videre. Så det var backup and replication og nyheten der. Og så kom vi inn på Veeam Service Provider Console. Veeam Service Provider Console er jo preferert administrasjonsverktøy vårt for å administrere sluttkunder. For sluttkunder å få oversikt over sin til bruk hos service provider, og også for resellere som videreselger tjenester til en service provider igjen. Så med service provider konsol så kan vi få full oversikt av virtuelle servere, fysiske servere, workstations, altså som databeskyttet. Og beskyttet i form av Veeam Replication og få full oversikt over det med billing, altså fakturering, lisensiering, legge til nye servere, monterering og bruk, og også self-service da, som sagt, for sluttbruker. Veeam Service Provider Console er en gratis løsning. Du trenger Veeam Backup Application Lisens og Cloud Connect Lisens. Men Veeam Service Provider Console er helt gratis å bruke. Utover det. Veeam Service Provider Console før versjon 4 het Veeam Availability Console. Sånn at det er verdt å tenke på det, så hvis noen sier VAC eller Veeam Availability Console, så heter den altså nå Veeam Service Provider Console. Det er det samme produktet, men med mye ny funksjonalitet og mye nye integrasjoner. Da. De nye tingene i versjon 4 av Veeam Service Provider Console, det er vesentlig bedre rapportering i vi kaller det 2.0, usage reporting. Nye muligheter med versjon 10 av backup application, integrert med NAS backup, som jeg nevnte, og integrert med også mye ny funksjonalitet i agenter for å ta backup av workstations, laptops og fysiske servere. Og også et helt nytt API, som betyr at man kan integrere seg veldig godt med for eksempel faktureringsløsninger, andre løsninger som man har internt, eventuelt overvåkingsløsninger, og så videre. Og så er det også en forbedret reseller-rolle. Som vi ser har blitt veldig populært da. Å få en tredjepart til å videreselge dine tjenester igjen. Da. Så jeg har tenkt å gå gjennom en demo av disse nye løsningene, og også litt generelt om din Service Provider Console. Så her ser dere Veeam Service Provider Console. Du har et oversikt her med overview over alle companies, altså som kaller det kunder. Oversikt over Liner, eventuelt top companies som har størst forbruk av tjenester. En oversikt over selve infrastrukturen. Da. Og vi kan også gå ut på her på management. Her kan du gjøre management av backup-jobber.
Og du kan se oversikt over virtuelle maskiner. Så filskjerm, altså NAS er typen ny versjon 10, er også integrert her nå. Failover plan, her har vi jo det som jeg nevnte rundt Beam Cloud Connect Replication. Der kan du initiere en replikering av en kunde over til service provider, eller gjøre en undo og stoppe og flytte tilbake igjen. Så oversikt over hvilke data som er beskyttet, hvor mye data, og så videre og så videre. Oversikt over spesielle maskiner som er beskyttet, og også NAS shares. Så har du en administrasjon og oversikt over forskjellige kundene. Du kan gå inn her og sette en lokasjon for forskjellige kunder. Her har du kanskje forskjellige lokasjoner på forskjellige kunder. Du kan sette billing, sende velkomstmail og så videre og så videre. Det er også et veldig godt rollebasert system. Her gikk jeg inn på configuration. Så går jeg inn på roles and users. Så ser du at du kan sette opp forskjellige typer roller i løsningen. Så her kan man sette opp for eksempel en portal operator for en kunde, og gi deretter kunden tilgang til dette konsollet her, for å gjøre egen administrasjon. Kan også i en nytt i versjon 4, en read-only bruker, som er veldig viktig for eventuelt ikke administrator, eller bare en system-super bruker, for eksempel. Og så gjør det sånn, og huka alle komponier, som ofte er mye brukt for selve service-provideren, rolle internt hos service-provider da, partner. Her har vi veldig god oversikt over lisenser som er brukt. Du har et, her er nytt i versjon 4, et fullt overview for alle workloads på tvers av kunder. Også usage reports, som er også nytt i versjon 4. Nå klikket jeg på den License Usage Report august 2020. Så jeg går inn på den. Her ser jeg at vi nå, som er nytt, at vi har poeng gjenspeilet i selve kunde-usage-rapporten. Den samme poengene gjenspeiler også den poengstrukturen, lisenspoengstrukturen man har opp mot Veeam og også Comax, da, som gjør det veldig enkelt å holde oversikt, og så slipper man også å gjøre den selve kvarteringen selv. Det her mange synes at dette er en stor forbedring fra forrige versjon. Det er også mulighet til å sette automatic report delivery, slik at du kan automatisk sende ut rapporter på mail, altså nytt i versjon 4. Så her har du på en måte full og helt oversikt av hele din kundestruktur, og også full oversikt over infrastruktur og forbruk og så videre. Jeg har selvfølgelig ikke tid til å gå gjennom alt og funksjonalitet her i dag. Men hvis man har allerede Veeam Cloud Connect og ikke bruker Veeam Service Provider Console, så anbefaler jeg veldig, veldig sterkt å begynne å bruke det. Så har jeg for eksempel også subscription plans, som er veldig kraftig. Hvis jeg går inn på en eller på den, så kan vi sette opp subscription plans som du setter og koble opp mot en kunde igjen. Man setter currency, hvor mye det koster altså per tjeneste. Det er en agent
og så videre. Kan sette hvor mye det koster for per gigabyte for NAS backup. Cloud backup for VM backup og så videre. Og cloud replication. Så her kan du til og med også gi en fakturering hvis kunden har replikert over til service provider infrastruktur, så kan du gjøre en fakturering av de data som overført ut igjen av din infrastruktur. Så tilbake igjen til, til hovedviewet. Reseller-biten er jo kanskje spennende for mange. Her kan du definere en sette opp en ny reseller som kan videreselge din tjenester igjen. Og da gir du tilgang til dette reseller-konsolet til en reseller igjen. Og da kan denne reselleren logge inn og administrere alt som trengs å gjøres. Og du får full oversikt over forbruk, hvor mye som blir solgt og så videre. I riktig currency og selvfølgelig, og i poeng og så videre. En ting som nytt i versjon 4. Da går jeg på en eksisterende edit. Er at du har også nå kvalta for WAN acceleration, som er mye etterspurt. WAN acceleration er en egen server som kommer med i backup application. Og den har du på hver sin side av altså en hos kunde og en hos servicebrødder hos seg selv, eventuelt. Og gjør overføring av backup vesentlig raskere. Spesielt på en gigabit linjer og under. Og på den måten så kan du også sette opp et kvota for WAN acceleration for en reseller nå da. Andre ting, under rapporter her nede, under reporting, så kan du først gå på triple billing summary. Så kan du gå på past year, for å hente litt mer data fra laben min. Her kan du få full oversikt over hvor mye som tjent inn, revenue, top companies, slash kunder. Og så videre og så videre. Vi går inn på reports her, så har jeg valgt file share backup her. Det er også nytt i versjon 4. At du kan bruke her, og så kan du få en egen file share rapport. Jeg har dessverre ikke noen data her nå. Men da kan også du gi muligheter til kunde, og ta backup veldig effektivt av NAS-enheter og filservere, og få gode rapporter på det, og forbruk på det. En annen ting som nytt i versjon 4 er Company Administrator User Role. Og da kan jeg bare velge en eller annen kunde her, slash company. Gå inn på her, Manage for Users. Kan ta new user, eller på next, her har du company administrator. Og det betyr her at her kan du ha en sluttkunde som har tilgang til din service console, som har vært administrator for seg selv. Kan selvfølgelig administrere backup-jobber
og så videre. Men nå kan også gi muligheten til å gi bort til andre administratorer, hvis ikke tilgang til andre administratorer, internt hos den kunden. Ofte så er det jo kunder med litt størrelseorden, så man, har man ofte flere administratorer eller flere hos kunden som ønsker å ha tilgang til konsolen og gjøre ting. Og da kan kunden selv gjøre administrasjonen av dette da. Da har jeg også konseptet subtenant, som ikke er noen nytt i versjon 4, men som har vært der i forrige versjon. Jeg har også sett opp subtenant da. Hvis man har litt større kunder igjen, eller kunder som har kanskje datterselskap, så kan det være en subtenant igjen. Subtenant kan også ha egne kvota og så videre, og dette her reflekterer også inn i rapporter da. Yes. Jeg ser at tiden går litt fra oss, så da tenker jeg det er det vi fikk tid til, er en demo av Steam Service Console i dag. Hvis dere ønsker å vite mer om det her, få litt mer, mer dyptgående demo, litt mer dyptere diskusjon om bruken og detaljer, så kontakt oss og så Comax, kan de videre sende spørsmål til oss. Kontakt oss selvfølgelig direkte. Så tar vi gjerne en gjennomgang med dere. Mer skreddersydd for deg da. Vi har fått inn noen spørsmål, Magnus. Så vi kan ta helt ja, så bra. Er det noen indikasjon på om VBO, altså Beam Backup, for Office 365 også blir bygget inn i Service Provider-konsolen? Det er dessverre ikke noe nyheter jeg kan komme med det per i dag. Og det er helt enig, det har vært veldig fint å ha hatt i din Service Provider-konsol. Jeg skal ikke se bort fra at det kommer inn der. Vi har hatt har flere feature requests på det. Så del gjerne ideer og sånn på Veeam forum, som jeg vil si er en av markedets beste forum for softwareleverandører. Og del gjerne ideer der. Da blir ofte det blir satt som en feature request, og der er vi normalt alltid veldig transparente. Og veldig mye kundeideer har også blitt ideer til som har blitt løsningsverk. Det som er jo da også at veldig mange servicegrader bruker også WebO, altså Veeam Backup for Office 365 på en veldig god måte som en servicegrader, som produktet er per i dag, nettopp fordi at du har rapporter der i produktet, og du har selvfølgelig muligheten til å ha mange forskjellige Office 365 tenants da. Så er det også en, hvis ikke man vet om det fra før, så er det også en allerede en liten integrasjon. Du har, hvis du går inn i dokumentasjonen vår, i Health Center som det heter, på din Backup Office 365-dokumentasjonen vår, så er det en egen liten kategori der, som du setter for Service Providers. Og der er det en gjennomgang på hvordan du kan sette opp og installere dette her på din Cloud Connect server. Så du har ikke ennå integrasjon inn i Service Provider Console, men du har en del som startet en del integrasjoner allerede. Så gå inn på Health Center og se på den guiden der. Vi har fått et par spørsmål til. Må du ha direkte tilgang til VSPC-applikasjonen til kunden for at denne koblingen er for denne koblingen, for eksempel IPsec, skal virke, eller er det nok via internett? Et veldig godt spørsmål. Det holder med internett. Det er selve den Cloud Connect-teknologien vår. Den Cloud Connect-løsningen legger vi til i servicevarekonsolen. Det er den Cloud Connect-teknologien vår som er jo veldig nettverksfokusert, som har en egen VPN-motor.
hvor du da setter en port som må åpnes opp, og som setter PIDT på samme port, og den tar seg alt av overføring, også for replikering og for overføring av backup og alle de funksjonene som jeg prater om nå. Og Vim Self-Driving Console fungerer veldig, veldig bra med det. Når det gjelder og det også publisere selve Vim Self-Driving Console til kunden, så har vi også muligheten til å bruke Vim teknologi til det. Men det som ofte gjøres i praksis er det at du setter den Vim Self-Driving Console-serveren i et nett som har tilgang mot internett, eller som har hvor kundene har tilgang inn, og så styrer du rollebasert på tilganger der, sånn at du ikke du får utkommen inn. Da passer det bra med neste spørsmål. Det er om installasjonskravene til programmet, om det er et man bør ha det altså på egen infrastruktur, eller om det kan publiseres, hvor det bør publiseres. Ja, veldig godt spørsmål. Du kan ha det kjørende for eksempel også bare i Azure. Det er ikke fint, det er Azure Marketplace for eksempel. Du kan kjøre det egentlig hvor som helst du vil, hva som passer best for deg. Så du kan kjøre det som en fysisk server, som en virtuell server. Det er Windows server basert. Og så i Marketplace har du ferdig oppsett der, så du ikke trenger å sette VM og server og sånt, så man bare kan det tutte og kjøre. Så det er veldig enkelt å sette opp den serveren, og du kan veldig fort komme opp og begynne å administrere og teste. Så hvis du allerede har Cloud Connect og din backup application, så er det veldig enkelt å komme opp med din server-konsol, legger til Cloud Connect server, legger til din backup application server, og så er det så å si opp og kjører til å starte og begynne å administrere og få oversikt. Da. Ja, det er et siste spørsmål der, Magnus. Vil vi i senere versjon kunne benytte Vim Cloud på NAS for å ha en ekstra kopi av NAS-data ut av huset? Ja, også et veldig godt spørsmål. Det har vi muligheter. Hvis jeg forstår, unnskyld, jeg ikke forstår spørsmålet helt riktig, men jeg prøver meg. Altså, det er ikke Vim Service konsoler, så kan du ikke sette denne NAS-backupen til å sende det på en måte ut av huset, altså til et annet sted. Men dette her setter du opp, har du mulighet til å sette opp i Vim backup application konsoler. Så det er, den funksjonaliteten er der, selv om du ikke setter det opp da, i Service Provider konsolen. Så det, den nye NAS-backupen vår, den har integrert arkivering i seg. Så den kan du sende det til en annen lokasjon. Den andre lokasjonen kan også være cloud, da. Kan være altså public cloud for eksempel, kan være Azure og AWS. Håper jeg forstod spørsmålet riktig. Hvis ikke jeg forstod det riktig, så send oss en mail, så svarer vi bedre på det. Absolutt. Da er vi vel egentlig også på tiden, så da bare til takke alle som har vært med og hørt på, og takk til Magnus som har holdt presentasjonen. Vi i Comax, vi er alltid tilgjengelige til å svare på spørsmål rundt Vim eller funksjonalitet rundt det. Så det er bare å ta kontakt. Vi ønsker å prate om Vim. Og vi legger også ut en del på våre sosiale medier, blant annet webinarer og nyheter.
så pass på å følge oss der. Så har vi også, sender vi også ut presentasjonen som Magnus holdt, og en recording av webinaret. Så ønsker jeg alle en god dag videre. Takk for nå.